Hvis det er én ting disse folkene digger mer enn hverandre, så er det mat! Vafler, vafler, vafler. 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 Utrolig irriterende. Når jeg sier vil ha, sier du pai. Vil ha? Pai. Vil ha? Pai. Når jeg sier nam-nam, sier du pai. Nam-nam. Pai. Nam-nam. Pai. Eple. Rabarbra. Fersken. Bær. Samme det. Alt går her. Digger pai. Ja, vi digger pai. Vi, de digger pai. Hola, amigos. Det er en stor ære å synge en sang for dere om den mest elskede maten i hele verden. En burrito, en dødsbra og så god å spise. En burrito er full av kjempegod mat. Burrito er dødsdig og burger er æsj. Burrito er dødsdig og burger er æsj. Brød, ketchup, pickle, ost, legg en kjøtt midt mellom der. En burger, ba, ba. En burger, ba, ba. Brød, ketchup, pickle, ost, legg en kjøtt. Mellom der en burger. Ba, ba. En burger. Boom! Ja, hun skal spise! Ja, hun skal spise! Mm, ja, hun skal spise! Spis den! Ja, hun skal spise! Ja, hun skal spise! Kjøtt, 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 kjøttbolle! Kjøtt, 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 kjøttbolle!